Nå skal jeg vise deg hvordan du laster ned pensummet i modulen Digital studieteknikk som en PDF. Du går i en nettleser, jeg bruker Chrome i dette eksempelet. Så går du inn og skriver du denne adressen, bit.ly/ds, altså for Digital studieteknikk, -PDF. Så trykker du Enter, og det som skjer da, da får du fram PDF-en på skjermen. Og dette er PDF-en som vi har laget ut fra e-boka som vi også tilbyr i dette kurset. Så her blir det da sider nedover med utdrag fra e-boka. Men det som er synd her da, det er jo at sånne teksttyper som video og lyd vises jo da selvfølgelig ikke. Ønsker du å lagre eller skrive ut, så kan du trykke her på last ned eller skriv ut. Kan se litt annerledes ut hvis du bruker en annen PDF-leser på din datamaskin enn det jeg har.